Vetle, prøv å konsentrere deg litt, da. Ikke ta helt av. Ja, vet du. Slapp av litt. Så er det Vetle. Så sitter du på. Sånn. Hei! Hallo! Det er lurt å svinge her og ikke helt nedi der. Sånn. Ok. Fredrik, vi får kjøre. Fredrik, du skal kjøre. Sving her. Nå må du ut fast! Jeg sitter fast! Sånn, ikke gass ned. Gærne. Oi, oi. Ja.